Takk, Britt Langli. Og velkommen, Gerd Høst Heyerdahl. Takk. Du var kjent med Nordahl Grieg i en avgjørende periode i livet hans, da du var ved den nasjonale scenen i Bergen i midten av 30-årene. Det var da han skrev teaterstykket «Vår ære og vår makt», som teatersjef Hans Jakob Nielsen sette opp. Og så møtte han Gerd Egede Nissen, hun som senere var Gerd Grieg, et stort kvinnenavn i norsk teater den gangen. Men la meg nå spørre slik, var Nordahl Grieg en så romantisk mann, denne stridslystne dikten? Var han en så romantisk mann som dikte sykkelstyret kunne tyde på? Ja, for meg ble han romantiker hele sitt liv, innerst inne. Begge disse to skulle jo bli lysende navn for det norske folket i krigsåret, hver på sin måte. Men fall de for hverandre med en gang? Ikke sånn med en gang. De hadde først truffet hverandre i Oslo for noen år siden, da nok så tilfeldig. Men dette korte møtet må ha satt dype spor. Jeg hadde den glede å få sitte hos Gerd Egede Nissen i garderoben om kvelden. Og hun fortalte meg da om livet og kjærligheten og teater. Efterhånd som ryktene vokste at Nordahl Grieg skulle komme til byen, så ble det mindre snakk om teater, litt mer om kjærligheten og absolutt meget om Nordahl Grieg. Og så tok han inn på Hotel Rosenkrantz. Ja, det stemmer. Han kom i romjulen og skulle bo der for lenge tid, fordi han tenkte å skrive en film om jobbetiden under Første verdenskrig. Det var Vår ære og vår makt, men det var altså først tenkt som film. Du var på en måte forkledd for Gerd Grieg. Ja, det er ganske sikkert at jeg var. Hun hadde jo premiere da på Maria Stuart i Skottland av Bjørnson. Og det var ute i januar. Og hun fikk en masse blomsterbuketter, og hun og Hans Jakob som Darnley hadde strålende suksess. På den tiden hadde hun hørt at Nordahl var dårlig og lå med kikhoste på Rosenkrantz Hotel. Og hun sa, jeg tror jeg sender ham en liten blomsterhilsen. Ja, gjør det, sa jeg. Noen dager senere spurte jeg, sendte du blomster til Nordahl Grieg? Ja, jeg sendte premierebukettene. Du sendte da ikke alle sammen, sa jeg, du fikk jo over 30. Ja, jeg syntes det var så leit at han skulle ligge med kikhoste, så jeg tenkte det ville glede ham litt å få en liten blomsterhilsen. Hun sa liten. Og resultatet av denne blomsterhilsen ble da at vi ble invitert til middag, Gerd og jeg, til Rosenkrantz Hotel. Jeg hadde nå på fornemmelsen at ikke jeg var invitert, og det av følgende grunn. Vi kom da opp til Nordahls værelse, og det var en koselig som en stue i grunnen. Og til venstre var det en, ja, skal vi si, en sovealkove med tunge portiere foran. Og der lå Nordahl til sengs og stirret begeistret på Gerd, men surt på meg. Ser du, jeg har med meg lille Gerd. Er du ikke glad? Sa store Gerd, som vi kalte henne. Nordahl så slett ikke glad ut. Hans ansikt antok en humre farve, og han stirret på meg som om han skulle være en okse like før den slippes ut i arenaen på tyrefekteren. Så jeg følte meg jo litt uvel da, men jeg ble nok så beroliget da Gerd bestilte middagen, for jeg hadde 150 kroner måneden og levde i grunnen mye på middagsinnbydelser. Gerd bestilte da 3 porsjoner torsk med persillesmør. Og enden på det hele ble at jeg satt inne i stuen ved det pentekkede bordet og spiste alle 3 porsjonene torsk med persillesmør. Det var ikke en lyd å høre innenfra sovealkoven. Jeg ropte flere ganger. Skal dere ikke komme og spise? Nei, spis bare alt sammen, jublet de innenfra sovealkoven. Til slutt så måtte jeg jo gå da. Jeg hostet og harket, og jeg skubbet i stoler og bord for å gjøre meg litt bemerket, intet nyttet. Så tok jeg regnkoppen på meg, tittet inn i sovealkoven, og der var det som et stilleben.
Gerd satt på sengekanten, rank i ryggen og med et gåtefullt smil førte hun da en nål opp og ned til og fra en strømpe, mens Nordahl lå i sengen og skuet lykkelig opp på henne. Ja, de merket ikke at jeg gikk. Det var dramatisk for disse to. Ja, de tok konsekvensene av det i høyeste grad. Gerd var jo gift den gangen og hadde også barn. Og det må ha kostet henne en del, det er klart at det gjorde det. Men hun brøt opp, og Nordahl reiste til Russland og brøt opp der en forbindelse han hadde med en russisk kvinne.